Ja, jeg står her og ser på langrennscrossrennet i hovedlandsrennet 2012. Det er fantastisk å se hvilken innsats som legges for dagen, og det er skikkelig moro. Det er femte året vi har hatt langrennscross nå i hovedlandsrennet. Riktig nok er jo det en uoffisiell konkurranse. Hensikten med langrennscrossrennet her, det er jo det at vi skal stimulere folk til å trene på allsidig generell skiferdighet. Vi tror det er viktig både for den langsiktige treningsutviklingen, og vi ser også det at mange har behov for å trene ferdighet for å rett og slett bli bedre i langrennsløypa, utnytte svinger, utnytte terrenget bedre, holde balansen, klare litt variable forhold, alle mulige sånne ting. Så vi innførte denne i 2008, og synes vel det har vært kjempesuksess. En annen ting som vi tenkte på da vi lanserte det, det var jo det at alle disse som går sprint i dag, de aller, aller fleste av de får jo da bare gått en prolog som varer i 3 minutter. Og så er de slått ut. Og for å fylle dagen med noe litt mer, så kom da dette tilbudet om langrennscross. Så det har vi vært veldig fornøyde med. Og jeg må jo si at i dag så synes jeg det har vært kanskje et av de mest vellykkede vi har hatt. Stor aktivitet og veldig få som ikke har stilt opp egentlig. Så det er veldig moro. Og så er det passe vanskelig, tror jeg. Det er en del fall, men heller ikke verre enn at de fleste klarer de fleste utfordringene. Det som vi nok ikke finner at langrenns-Norge er moden for ennå, det er jo å ha dette som faktisk offisiell mesterskapsøvelse. Så langt er vi ikke kommet ennå. Men moro er det allikevel, og jeg synes det er veldig gøy også at mange av de voksne lederne og trenerne som er der, de oppmuntrer jo ungdommene til å være med på dette, og synes at det er veldig gøy da. Og jeg ser også at om det kommer noe fall og sånn, så blir det tatt med godt humør. Og det er sånn det skal være.